Da jeg kommet til stand for klesarven. Yes. Og så da fant jeg et kjent ansikt fra sosiale medier. Silje Botten. Hello! Og du driver med hest, men du driver litt spesielt aktivitet på hesten. Kan ikke du si litt om hvem du og hva du egentlig driver med? Jeg heter Silje, kommer fra Drøbak. Jeg driver jo med litt annerledes ridning enn de fleste. Driver litt mer med stuntridning. Holder på med to forskjellige sporter som heter jiggechopka og tentpegging. Kom over jiggechopka først hvor jeg følger en jente på Instagram, hvor jeg synes hun hadde superrå bilder. Som jeg tenkte bare, det her har jeg lyst til å lære meg. Så jeg sendte henne en melding, sånn, hey, I love your photos. Do you know where I can learn this? Så jeg ble invitert til Russland. Okay. Så jeg dro dit alene første gangen, og så ble jeg invitert til en workshop med internasjonal møte av folk som drev med jiggechopka. Trodde egentlig var triksing på hesten, men så viste det at det både våpen og triksing på hest. Og det en ganske ny sport, som de har holdt på med nå i år, så blir det femte året de har verdensmesterskap i Russland. Okay. Så jeg deltok fra andre året de arrangerte det. Åja, så du har holdt på noen år med dette her? Ja, nå blir det vel tredje året da, som jeg deltar i VM. Ja. Eller, som jeg teller, 2017-18. Ja, tredje året, ja. Ja, men det bra. Men hva er bakgrunnen din med hest da? Det islandshest, så moren min fikk jo som første islandshest når jeg var 3 år. Så etter det så har jeg bare ridd med henne og hatt litt kurs siden jeg var 6 år. Så da hadde vi det en gang i måneden, og så etter hvert så litt mer turridning og ja. Men hva var det som gjorde at du søkte over til litt sånn adrenalinkick, sånn stuntridning som vi kaller det? Det var vel mer etter videregående så dro jeg på backpacking-tur til Australia, så jeg bodde der i 8 måneder. Og så kom jeg inn i western-stilen, og så jeg disse amerikanske trick-riderne som holder på med triksing opp på hesten. Ja. Så det var vel det som fikk meg mest inn i det, og bare, ok, det her har jeg lyst til. Så dro jeg 1 år i forsvaret etter jeg var på backpacking. Og da skrev jeg bucket list på hva jeg hadde lyst til å lære meg, og da tenkte jeg, ok, trick-riding, det har jeg lyst til å lære meg. Og så tok det 1 år etterpå, og da bare tenkte jeg sånn, nå begynner jeg å bli gammel, nå må jeg komme meg på hesteryggen og lære dette. Hvis jeg ikke kommer meg dit, så ja. Men det her er jo ikke akkurat en sånn utbredt sport i Norge. Det er kanskje ikke så mange utøvere her, eller? Nei, det er meg. Altså, jeg klarte å lure på meg en kompis. For jeg startet på, etter jeg kom inn i sporten, så startet jeg med stunt. Jeg tenkte, det her har jeg lyst til å gå videre med. Så da startet jeg min stuntskole i Norge. Da tenkte jeg, det her må jeg få med meg. Og da hadde jeg en kompis fra forsvaret som også søkte seg inn på stuntskolen, så jeg fikk overtalt han da til å bli med inne på sporten. Ok, så dere er to stykker som er sånn stuntryttere? Så vi er to stykker nå, ja. Ja. Og, men hva, den siste tiden her nå, hadde du hatt en premiere på noe spesielt nå på fredag? Ja, virkebeinerspillet. Ja. Det er jo på en måte min breakthrough med stunting på hest. Ja. Så derfor jeg driver litt med stunt på hestryggen, så anbefaler å komme og se. Ja, det gjør vi også. Og det, men der oppe, så der faller du av hest, og du henger litt på siden, og hopper litt opp, og løper med flammer på hestryggen. Og men så er det liksom, er det adrenalinet du synes det er kult, eller er det, for det må jo være utrolig krevende dette her også, fysisk. Det er greit å ha litt styrke, litt fleksibilitet, og du må jo tørre litt. Ja. Så, ja. Har det vært en ulykke da? Ja, første gangen jeg deltok i VM i jiggechopkaen, så brakk jeg armen min. Åja. Så ja, men jeg satt meg på igjen, eller treneren min kom og bare, Silje, du kan jo så mye mer, kan du være så snill og sette deg på hesten og trene, for det er loddtrekning av hester. Så du vet ikke hvordan hester får. Så jeg hadde holdt på med sporten 6 måneder og hatt 8 timer med henne. Åja. Så den var jo sånn, Silje, vi har ingen fra Norge, kan ikke du være så snill og delta? Og jeg bare, jeg er vel litt nybegynner, men de bare, ja, men ta det som en trening. Det er bra for oss å få inn litt flere land også. Så jeg bare, ja, hvis dere sier det på den måten, så blir jeg med. Ja, morsomt. Så da deltok jeg, og da fikk jeg en ganske rask hest i forhold til den jeg hadde trent på. Ja. Og da, ja, så under andre trikset mitt, så gjorde jeg noe feil med beinet mitt, og så falt jeg ned. Men jeg satt meg opp igjen og tenkte, ja, det er bare en liten skramme.
Så kommer treneren min og bare, Silje, kan du bruke hesten og trent på scenen? Jeg bare, ja, det kan jeg. Så viste jeg to triks med brukket arm, som vi fant ut senere da. Åja, såpass, ja. Jeg fikk en liten hederpris med ja, du gjorde det. Strong Will Qualities. Ja. Ja, det imponerende, imponerende. Ja. Men hvis det noen andre som har lyst til å se dette, så må det gå inn på din sosiale mediekanal. Ja, Silje Botten kan du følge meg på Instagram. Ja. Så prøver vi å bygge opp ny sport her i Norge også, med Nordic Stunt Riders. Ja. Så hvis man har lyst til å lære, så tar jeg imot folk som har lyst til å komme. Ja, men det... Og begynne på disse galskapene mine. Ja, ja, men det kult. Du, vi kommer til å følge deg videre, vi, på sosiale medier, og så... Håper jeg at du koser deg her på Norwegian Horse Festival. Det gjør jeg. Jeg kan forresten spørre, hva er det du egentlig gjør her? Altså, hva er det du... Jeg ambassadør for klesarven, så jeg står litt modell for dem. Så nå jeg her, sånn at folk kan komme og møte meg. For med Jiggy Top Gun så liker de å ha med litt kultur. Ja. Inn som sånn klesdrakt. Ja. Så kommer jeg i kontakt med klesarven. Er det fint å rime med det der da? Det skjønt, riderskjørt, har jeg skjønt det. Det riderskjørt, ja. Ja. Jeg bruker ikke det her mens jeg stønter på hesten. Der har jeg en mer tunika, ja. Og så har jeg litt belter fra klesarven. Ja. Som det kostymet vårt under konkurranser. Ja, men det bra. Det, tusen takk for praten. Bare hyggelig. Så må du ta det med ro og ikke skade deg. Yes. Og så får folk møte opp på Birkebeinerspelet og ja, se stønt. Ja, hjertelig velkommen.